Nå skal vi se på en modell der vi skal finne timelønn og fastlønn for ansatte. Vi har tre forskjellige stillinger med forskjellig timelønn og forskjellig fastlønn. Det vi ønsker her er at lønnen i kolonne D, E og F skal oppdatere seg etter det vi putter inn som yrke i B og antall timer i C. Legg inn yrke for hver person. Det kan vi skrive manuelt, men det kan også velges fra liste. Det skal vi se, hvordan vi lager liste skal vi se mer på neste uke. Vi legger også et manuelt antall timer. I kolonne D må vi ha en formel som viser timelønn for yrket. Nå er det jo sikkert fristende å skrive hvis elektriker, så skal han ha det. Hvis sveiser, så skal han ha det. Og hvis rørlegger, så skal han ha det. Men vi kan gjøre det enklere. I stedet for å bruke en nøstet vis-formel, så har vi noe som heter finn-rad. Den fungerer som vi har en søkeverdi. Ja, det er det vi skal lete etter, altså yrke. Så semikolon, så har vi matrise, det er hvor vi skal lete hen. Og det er i tabellen. Kolonneindeks, det er hvordan kolonneverdien vi vil ha ligger hen. Og vi skal ha timelønna, og den ligger i kolonne 2. I tillegg så låser vi matriser, sånn at vi kan kopiere formelen. Sånn. Vi skal gjøre det samme for fastlønn. Finn rad, søkeverdi, matriser, låse den med en gang. Da ser vi at hele matrisen blir låst. Og så skal vi finne fastlønnen som er i kolonne 3. Så kopierer vi den nedover. Ja, og så må vi ha summen. Den er antall timer ganger fastlønna, nei, ganger timelønna, pluss fastlønna. Da kopierer vi den nedover. Vi trenger ikke ha den parentesen her. Men det er veldig greit å bare bli vant med å bruke det, for det er lettere å unngå feil senere. Som du sikkert ser, så er det flere ark her. Og vi skal gå gjennom flere sånne type standardfunksjoner i timen på onsdag. Den Excel-filen her blir lagt ut på Canvas. Altså utgangspunktfilen. Og så blir den lagt opp etter timen, når alt er gjennomgått.